Prince of Peace. Oh yeah. Juleferien 1979-1980 var det noen som fikk en god idé, og det var å starte Skjærgårdsgospel. Jeg var så heldig å få være med på starten av det der, og har vært med siden. Og vi har kjørt sommerfestival nå 32 ganger. Men for noen år siden så synes jeg at det faktisk var på tide å lage en festival for oss som begynte å bli litt tynnere i lugen og litt gråere i skjegget. Så da startet vi opp med skjærgårdssang. Og sånn ser det altså ut fra hovedscene og utover sal. Her har vi plutselig dukket opp i en gjeng som sitter og spiser mat og drikker kaffe og koser seg, og tydeligvis er på bobiltur. Hvor er dette folket fra, de som kjører bobil? Akkurat, akkurat. Hallingdal, Tau, Stord. Ja, men så flott. Sitter nå mellom to drevne festivaldeltagere her. Begge hadde vært her flere ganger før. I fjor. Du var her i fjor. Og hvorfor kommer du igjen? Nei, det var kjekt, og vi trivdes. Det var et godt miljø, og med fin sang og musikk. Når vi startet dette her, så hadde vi tenkt å lage skjærgårdsgospel for de som var på skjærgård for noen og 30 år siden. Da. Så dette er jo en festival for oss som ikke hadde noen festivaler å gå på. Men du hadde også vært der før? Ja, da har jeg 4 ganger. 4 ganger? Ja. Og trives? Selvfølgelig, siden du kommer igjen. Det er helt topp. Ja. Det er mange venner og fine konserter. Hallo! Hei! Skal dere på skjærgårdssang? Det skal vi. Har dere kjørt langt? Vi har kjørt fra Kristiansand. Gjøvik. Sandnes. Fra Farsund. Sandefjord og Oslo. Ja, enda fra Sverige, med Skummesløv. Vi er et gjeng gode venner. Vi er 5 par som har umgått sin barnsben, som gjør en utflykt hit. Og det skal bli veldig spennende. Jätteroligt. Har du noen forventninger? Ja da, veldig store. Og redan nu har vi bestemt å åke hit ytterligere 1 år eller 2. Mm. 10 stykker? Minst. Förmodligen dubbelt så många nästa år. Hvor kommer dere fra? Nei, jeg kommer fra Trøndelag, altså Rindjarn. Vi kommer fra Sandnes. Dårlig vær. Hele sommeren holdt det på seg. Så nå endelig kommer sommeren her. Og nå skal vi ha glasang. Evi. Og vi andre skal avslutte den avdelingen her med kanskje en av de sterkeste sanger som er skrevet om at Gud skal ha æren for de ting som han har gjort. To God be the glory for the things he has done. To God.
døgn